idiotier. Nei, det er jo ikke det. Du har aldri til å sette foten på denne nye planeten. Jo, mannskapet har jo funnet den. Ja, og etter det så har ikke vi hatt et ord i den. De er døde. Men jeg prøver å tenke positivt her. Jeg har ikke sagt noen må gjøre det. Har jeg skjønt at vi aldri kom til å bli hentet, så kunne vi like godt å bli værende ned på jorden og døde sammen med alle de andre. Nå tenker vi klart det. Du er lasten her på et oppdrag. Stikk abort! Stikk abort! Stikk abort!